Ja, vi befinner oss i Lunden kloster i Oslo. Og mitt navn er Annelise Strøm, søster Annelise. Og jeg vil gjerne formidle noen betraktninger over det kommende år. Og som nonne og praktiserende kristen, så liker jeg å se ordet i liturgisk sammenheng. Kalenderåret vil jeg helst ikke tenke på. Det ser ikke lyst ut, og folk er fortvilet og engstelige, og jeg tror tiden er kommet til å se det i det religiøse perspektivet som vi egentlig er skapt for å leve i. Vi er i en religiøs tradisjon og historie, og det er det liturgiske året som er det nye året for oss. Og i år feirer vi da advent med evangelisten Markus, som setter fokus på Johannes døper, som roper ut: bered veien for Herren, nemlig for frelseren. Og Markus sier: våk og be. Og jeg tror det er det vi skal gjøre i det kommende år, som allerede har begynt. Det lyser to lys her, vi er nå gått inn i annen uke i advent. At vi sprer håpets kraft, den kraften som kommer fra Den hellige ånd, i det vi vet at det er Gud som er vår Herre og Mester, og som holder verden i sin hånd, og som legger alt til rette for oss alle. Å våke og be, være rede. Vi venter på Herrens komme. Vi venter på Jesu fødsel. Og vi lever det nokså intenst daglig med Den hellige messe som feires på dette alteret. Han kom, han kommer nå. I det vi feirer messen, så er han virkelig til stede. Og vi vet at han kommer tilbake på de siste tider for å frelse levende og døde. Han er vår Herre og Mester, vårt forbilde, og han er kjærlighet. Og han holder verden i sin hånd. Så jeg sier til folk som formidler sin fortvilelse, sin redsel, sin sorg, at vi må holde håpet levende. Det er et kraftig håp, som Per Arne Dahl sier i sin siste bok. Og den kraften får vi via bønn og fellesskap. Så vi skal holde armene hevet og formidle troen, håpet og kjærligheten. Og da har vi intet å frykte for det nye året. Kalenderåret, til og med. Vi må tro også at det fremdeles er gode ressurser i menneskeheten. At alle mennesker har noe godt i seg som de ønsker å formidle. Og jeg tror at vi begynner å se noe av det nå. Med all den forskrekkelsen vi har over krig og elendighet i Israel, Ukraina osv. Og at vi vet at skaperen er større enn oss selv, og frelseren kommer. Han kommer nå. Han kommer til og med hver dag i vårt indre. Og han kommer ved de siste tider for å frelse oss alle. Det er perspektivet vi har. Og det er sannheten, tenker jeg. Vi vet at Gud har skapt verden. Vi vet at vi alle er skapt i Guds bilde. Og vi vet at vi lever kun i relasjon til ham i Den hellige ånd, som hele tiden er i oss, driver oss og gir oss liv. Og det livet deler vi sammen, ikke minst når vi feirer denne hellige messen, som er Kristus midt iblant oss, og vi som en del av hans oppstandelse, og hvor alt i vårt liv samles. Og dette er ikke snakk om en optimisme, en slags menneskelig positiv måte å se ting på, eller en fornektelse av virkeligheten, eller en flukt fra virkeligheten. Dette er å gå inn i virkeligheten med Jesus, på hans aller dypeste, i offeret på korset, døden og oppstandelsen, for å frelse verden. Og det er der vi er, og der lever vi, og der er vi sammen. Og der holder vi på en måte armene løftet. Og i det vi løfter våre bønner, så løfter vi verden.
Og det er vår overbevisning. Og heldigvis at det er slik. Det gjør at man også kan se på de tilstandene som er i verden på en litt mer positiv måte, håpefull måte. Og vi som er født under 2. verdenskrig, eller før det, vi har opplevd krig før på kroppen. Og vi har sett at det gikk over. Og vi har sett at det gikk bedre. Og i hele verdens historie så har det vært krig. Siden syndefallet, Kain og Abel, så har folk kranglet og kriget. Altid. Det er ikke ett eneste år hvor det ikke kriger noe sted. Og det rare er at foran store høytider, eller under store høytider, eller rett etter store høytider, som jul, som påske, så eksploderer det et eller annet sted. Og vi vet det, og vi er vant til det. Slik at vi vet at der må vi være, og det forhindrer oss ikke å glede oss over julefeiringen. Det forhindrer oss ikke i å se positivt på fremtiden. For det er ikke vår sak, det er Guds sak. Og midt oppi alt så kommer menneskene hverandre nærmere, og man utløser ofte det beste i folk for å investere det beste av seg selv for en bedre verden. Jeg er slett ingen dommedagsprofet, har aldri vært det, aldri ønsket å bli det. Men når Kristus kommer, og han gjør det hver dag, han kommer hver dag i messen, og han kommer nærmere og nærmere, og vi kommer nærmere og nærmere ham i bønnelivet, i rosenkransbønnen, i messen, i vår måte å behandle hverandre på, så er vi med på å skape en bedre verden, og det er faktisk en del av vårt ansvar. Vi skal være aktivt engasjert i å skape en bedre verden ved å begynne med oss selv. Bli bedre mennesker. Bli mer åpne for andre. Mer tolerante, mer forståelsesfulle. Snillere, faktisk. Og det er... Da kan vi så godt tenke og synge om alle englene som daler ned i skjul. Jeg tror det var biskop Arborelius som sa det, ja, i et intervju at... Englene daler kanskje ikke ned i skjul, akkurat nå er det bombene som daler. Men vi kan likevel synge om englene, fordi det er vårt håp. Og det er vår fremtid, faktisk. Og der har vi lov til å leve, og det er tillatt å glede seg. Vi må bevare gleden levende, midt oppi alt sammen. Fordi Gud er der. Og det er en måte å vise ham vår tro, vår tillit og vår kjærlighet. Og det begynner nå. Det begynner her og nå, i dette øyeblikk, med meg selv. At jeg også kan, og enhver person, kan gå i seg selv og faktisk hele tiden bli et bedre menneske. Skapt i Guds bilde for å ligne ham mer og mer. Og jeg tenker på nå til jul, alle de julekrybbene. Det finnes tusenvis av julekrybber, ikke sant? Folk leve med dette lille Jesusbarnet, som vi på sett og vis skal lære noe av. At når vi blir mer og mer lik dette barnet, hvis dere ikke blir som små barn, sier Jesus, så kommer dere ikke inn i Guds rike. Og da lærer vi også hvordan Jesus selv vokste som menneske i visdom og erfaring. Og da blir perspektivet øyeblikkelig større og dypere. Det vil jeg vil gjerne ønske alle et velsignet nytt år. I tro og håp om de gode kreftene, at de kan slippe løs. Og at de gode kreftene skal vinne over de onde kreftene, som gjør seg nokså gjeldende i dagens samfunn. Og ved å delta i tidebønner, for eksempel, så kommer man inn i Guds virkelighet. Og leve der er en kraft og en kilde til mot. Ikke bare for en selv, men for alle. Løfte verden opp i dette håpet. Så ønsker jeg alle virkelig et år med dyp hengivelse for medmennesker, bønn for verden, og kanskje gi litt avkall på våre egne krav. Alt godt.